setter på så. Ja. Du, det er en ting jeg har lurt på. Ja. I kveld, hun der har jeg lurt på. Hvem? Hun der. Hun. Ja, hun. Ja. Jeg lurer på, er det den nye dama di? Yes, babe. Sier du det? Ja, er det. Med henne så kan man jo virkelig si at du har vunnet hovedgevinsten I livets lotteri. Ja, ja, men så det ingen som har tatt så mange nummer som meg heller da. Gledesrusen lever, landet holdes helt på topp. Nå når renta raser nedover, og aksjekursen opp. Og køen av de ledige sikkert snart passé. For vi har jo ventet lenge nok på det. Nei, men det ikke nødvendig, det skjønner du, for du skjønner det her. Her! Det har jeg gledet meg til I hele kveld. Hva da? Jeg har så lyst til å klemme på deg. Klemme på meg? Ja, jeg har lyst til å ta på deg. Ta på meg? Ja, jeg har så lyst til å drepe deg. Drepe meg? Å, gudskjelov, jeg trodde det var noe helt annet, ja. Du driver med kona min, og jeg borte, du. Gjør jeg? Han der driver med kona min, og jeg borte. Sånn drør jeg bare. Det ikke noe han mister for, din rundbrenne. Det har jeg bevis for, nemlig. Bevis? Installert skjulte kameraer I leiligheten, ja. Kamera? Bilder. Se her, da. Kona mi tar deg imot I gangen. Her sitter du I stua og drikker min konjak. Og her, på soveværelse. Bare å si til dere her. Bare å si til dere her. Jeg tar to av de og tolv av de. Så la oss ta en liten skål, ja, bare sånn innspe. For nå det revy igjen på gamle ABC. Vi håper det vil fenge, ja, vi håper det vil gå. Slik at et revyteater kan bestå. Tradisjonen med å ta en liten fest. Det var hyggelig, de ville være gjest. Like that.